God morgen, god formiddag, alt ettersom. Det er bare artig å hilse på. Si hei. Jeg må bare få koblet meg til hvis jeg har en mikrofon som funker så noenlunde. Klokka mi 10. Men det betyr at da må jeg jo holde avtaler. Så da vi i gang. Så da gjør jeg som jeg pleier. Jeg småprater mens du kobler deg på. Kjempekoselig. God morgen, Emilie. Det er godt å se at dere er våkne. Det er jo, i og med at vi er kommet over i september måned, så regner jeg med det at det kanskje er flere av dere som har begynner å komme litt i rute i forhold til hverdager. Noen er på jobb, noen er på skole, noen er litt her og litt der. Ah, ja, du synes jeg har det fint hjemme, ja. Ser alt rotet mitt, tenker jeg. Jeg hadde egentlig tenkt meg ut i dag, men så jeg fant ut at når sola skinner, så myser jeg så fart. Så jeg tenkte, ja, nei, vi prøver rett og slett å ta det hjemmefra. Det er godt å kunne ha disse sendingene, faktisk. Selv om sånn innimellom så tenker jeg, åh, skal jeg ha disse her? Skal jeg liksom stå opp og forberede meg? Er det noen som bryr seg? Men så ser jeg jo det at det faktisk... Altså visningene, jeg får se det i ettertid, og så mange som deler disse her sendingene. Og, så ser jeg det at vi ligger jo et eller annet sted mellom ja, 600 og 1000 visninger på alle disse her, og det tikker å gå, så det er ganske sprøtt egentlig at ja, ja, man skal jo være fornøyd da. Uansett, ja, god morgen Per Erik. Jeg har jo vært i Mosjøen. Jeg forteller pittelitt om det da. Jeg var jo morsom, og det var jo noe i helgen som var på bønnehuset i Mosjøen. Det er jo ikke det det står på adressa, men det er det det står på veggen. Og det var litt sånn spennende, fordi at jeg var helgen rett før at hele Norge gikk i lockdown, så var vi i Mosjøen, og det var så mye folk, og så høy stemning, og så mye som skjedde. Det var helt utrolig, og så reiste vi hjem. Og så plutselig så var hele Norge stengt. Så det å komme tilbake nå, det var ganske spennende, for det var sånn, igjen, kommer det noen? Det var jo ikke brukt annonser og sånne ting. God morgen, Birgitta. Olivia, Annike. Så det er liksom alltid litt sånn spennende. Så når fredagskvelden kom, så, så var det liksom dette her, man må jo ha litt, man må jo følge regler, det er jo klart det. Så når folk kom, så var det nærmest at de måtte skrive sine mantal, holdt jeg på å si. Og det ble jo da sprit av hender og alt mulig rart. Og folk var litt, virket litt usikre, men så skjønte de at vi varetok sikkerheten og hadde respekt og at vi hadde satt stolene fra hverandre på rette måten og alt sånn. Så etter hvert som folk slapp av, så fant vi ut at det var jammen godt å møtes. Og det skjedde mye. Det var utrolig mye spennende som skjedde. Det blir jo liksom ikke sånn at man på en måte får lagt hendene på de syke på samme måte og diverse, men Gud er den samme. Så, men allikevel, det var veldig bra med folk og veldig spennende. Så det var, du skulle vært der, rett og slett. Jeg har gjort noen lydopptak, men jeg vet ikke helt på kvaliteten, så det må jeg sjekke. Så hvis kvaliteten er brukende, så blir det nok lagt ut etter hvert. Jeg må bare ha tid til det. Fordi at når jeg kommer hjem sånn, så er det plutselig en del andre ting som hoper seg opp. Men helgen i Mosjøen var helt fantastisk. Og jeg har jo flere ting i vente. Vi har planlagt en ny helg i Harstad. På Betli Harstad, for deg som er i området der. Og den kommer det snart ut en plakat på. Og der er tema rett og slett en helgen. Og det, for dere som vet hvem jeg er, så betyr det at det kan skje ganske mye. Ja, ok, nå har jeg småpratet nok, nå er flere av dere på, og det er herlig å se både tommel opp og hjerter og alt mulig. Endelig så kan jeg faktisk se dere, men jeg kan ikke drive og kommentere sånn hele tiden. Der, god morgen og der, og, ja, jeg prøver jo å ta opp, sånn som sist, så snakket jeg jo litt om dette med å være midt i livet, og ga deg en hel hem med ordtak og diverse sånn, og hvis ikke du fikk med deg det, så ligger et eller annet sted nedover på siden min. Litt sånn ord til ettertanke, men noen av disse onsdagene så er litt sånn tanke på at
har lyst til å ta for meg litt personer i Bibelen, personligheter i Bibelen, uten at jeg har liksom den helt, jeg har ikke alle detaljene, men jeg på en måte tenker litt høyt sammen med det. Og jeg driver jo og forsøker å lese gjennom Bibelen, og det tar så tid, fordi det så mye spennende der, så jeg kan liksom ikke ha sånn bibelleseplan jeg. Og hvis du klarer det, og da du jammen heldig. Men jeg klarer ikke det, så jeg må liksom bare lese, og så stopper jeg opp, og så tenker jeg, og så koser jeg meg med det som jeg ser der, og da kan jeg på en måte parkere på to sider i 4 uker, jeg vet jo, jeg bare, jeg synes det så spennende. Men i hvert fall, nå har jeg liksom kommet meg til Apostlenes gjerninger, og i Apostlenes gjerninger så står det, eller står det da, nei, nå har jeg greid å rote meg forbi, rote meg, skal vi se hvor her jeg er da. I Apostlenes gjerninger, på slutten av kapittel 4, så står det om, jeg må ha det litt nærmere, så står det, om, det skjedde ganske mye da, så står det da om en fyr her, så står det Josef var en levitt, født på Kypros. Han ble av apostlene også kalt Barnabas, og det betyr formaningens sønn. Han eide en åker som han solgte, og han kom med pengene og la dem for apostlenes føtter. Og så skjer det da videre, for deg som har lest Bibelen, så er det Ananias og Safira som prøvde å gjøre det samme, og det gikk ikke noe særlig bra. Det handler om å ha et rett hjerte innenfor Gud, det handler om å ikke hykle, det handler om mye forskjellig, men vi skal ikke snakke om Ananias og Safira, for det er jo bare en trist historie. Men Barnabas er en som jeg har lyst til å bare ta en sånn liten titt på. Altså Barnabas, han het da ikke sant, opprinnelig Josef. Det var sånn. Barnabas, og så senere i Apostlenes gjerninger så ser du at Barnabas er en av de som kommer og henter Paulus, og etter hvert blir en av hans sterkeste medarbeidere, og er faktisk en utrolig søyle i den første kristne tida. Men det virker ikke som på en måte han har fått noe særlig plass der. Så, men i hvert fall, det starter her hvor navnet hans blir nevnt. Og han heter da opprinnelig Josef. Han var en levitt, det betyr at han var av presteskapet. Og så er det dette her igjen som at han da var fra, ikke sant, som det står her i versene, så står det at han var da født på Kypros. Og det sies det at, kan du si, altså, hans personlighet og så videre gjorde sånn at han var så høyt akta at disse som holdt på med andre avguder og ting og tang, de kalte han nærmest for Zeus eller lignende, fordi at han hadde, altså de sette han nesten opp i sånn guddommelig status i personlighet, og det kunne jo fort gått til huet på han. Men uansett, han het Josef, men apostlene, de ga han et annet navn. Han ble også kalt av apostlene, altså apostlene ga han et helt annet, så du kommer litt og sier, hei, jeg heter Josef. Ja, men hos oss så heter du Barnabas. Og det er liksom, jeg tenker, hvor ofte liksom, vi på en måte kanskje kikker på dette med navn da. Sånn som ikke sant, jeg heter Solfrid. Og veldig mange liksom, når de hører det navnet, så er det sånn, oi, ja, du skinner som sola, du er, ja, der kommer sola. Navn forplikter litt, da. Og, unnskyld, kremtinga, som vanlig så kremte jeg jo selvfølgelig, da. Det er jo den der allergitida. Sånn, da prøver vi igjen. Solfrid, navnet forplikter. Solfrid, det var liksom et navn som foreldrene mine ga meg, eller egentlig min, det sies da at det var min pappa og min morfar som dro fram det navnet, og syntes det at det navnet burde være fint på denne jenta, denne jentebabyen. Og kan si som jeg vokste opp, så var jo liksom, det var ikke så mange som het Solfrid, og jeg ble jo da hele tiden så kalte de meg ved feil navn. Solvår, Solrund, Solvei, ikke sant? Sola, Snøfrid, Snøskred. Jeg har til og med blitt kalt for Sobril. Det er sånn, hvordan navn skaper assosiasjoner da.
Og det måtte jo være helt nydelig å hete Josef i den tiden. Det måtte jo være fantastisk. Det var jo et navn som virkelig hadde røtter og hadde ting. Men apostlene, de ga han navnet Barnabas. Nei. Ikke sant? Det er jo Barnabas. Og det betyr formaningens sønn. Kan det være at denne personligheten hans gjorde at han fikk et... Kanskje vi putter på kallenavn, mens her ga de han rett og slett et navn, for senere i Bibelen så står han bare nevnt, han står ikke nevnt som Josef, han står nevnt som Barnabas. Og han er da, når han følger disiplene og apostlene og sånt, så er det Barnabas han heter. Men forsoningens sønn, formaningens sønn, oppmuntringens sønn, han blir kalt egentlig for ganske mange sånne positive ting. Kan det ha vært noe med personligheten hans som gjorde at rett og slett han fikk et nytt navn? Jesus pleide jo å gi folk nytt navn, ikke sant? Altså, det var jo ikke så uvanlig heller hvis man leser det gamle testamentet, ikke sant? Hvordan Gud ga folk nytt navn ettersom utifra hvem de, på en måte, hvordan de ble identifisert, da. Og ja, verden. Barnabas, han dukker jo da som sagt opp her. Og Barnabas, han var da fra Kypros. Han var da ifra en velstående familie, mener de, ifølge forskjellige kilder, at han var fra en velstående familie. Og noen mener faktisk det at han gikk i skole på samme sted som Saulus, senere Paulus, altså at han også var opplært ved Gamaliels føtter. Og at det var der de egentlig kjente til hverandre fra før. Dette er sånn, egentlig, dette har ikke jeg sjekket kildene på, men dette er noe som jeg har lest på flere steder, som jeg tenker at dette virker troverdig. Også, han hadde også, det står at han eide et jordstykke, og det var ganske uvanlig i den tiden at man faktisk eide et jordstykke, for det land kostet. Og strid om landområder, det har vi jo helt opp til per dags dato. Men han eide et stykke land, altså han hadde verdier som kunne gjøre at han faktisk kunne ha sikret alderdommen sin, og kunne brukt på en måte hatt pensjonen sin i orden. Da. Men i møte med den levende Gud, i møte med Jesus, i møte med evangeliet, i møte med apostelen, og i møte med alt det som Gud hadde bestemt for ham, så hadde han, på en måte, det hadde ikke noe verdi for ham. Han ønsket ikke å investere tydeligvis i sin egen fremtid. Han ønsket å investere i andres fremtid. Er det gærent å eie noe? Absolutt ikke. Se, Abraham var rik, og flere av de store patriarkene, de hadde da nok. Det var ikke det. David hadde nok, og Salomo hadde nok. Så det er ikke det at det er noe gærent å eie noen ting. Men Barnabas, han var mer opptatt av mennesker enn ting. Han var mer opptatt av å løfte opp og oppmuntre og inspirere og støtte og backe folk. Og det, jeg tenker, for en personlighet. Tenk om vi kunne liksom ligne litt på disse folka. Jeg har liksom inntrykk av at folk har liksom nok med sitt. Barnabas, han valgte faktisk, og det er han som er først som er nevnt, altså han valgte faktisk å selge det han hadde, og så investerte han i Guds rike. Han tok pengene som han fikk, det står ikke noe om hvor stor denne eiendommen var, men sikkert nok til i hvert fall å bygge et hus på, eller en gård eller noe. Men han tok det han hadde, det han eide, det som var på en måte fra det gamle livet, og så investerte han pengene til å tjene Guds sak. Akkurat nå høres det ut som jeg er en eller annen pengepredikant, og en eller annen som har en kollektpreken. Men men det å se på en måte hjertet hans, at han synes mennesket var mer interessant å investere i, og noen har denne gaven, noen er satt til denne gaven, til at de skal velsigne Guds sak med det de eier. Altså kanskje ikke alltid penger,
Men med tilstedeværelse, med å oppmuntre, støtte og backe, med å sette av tida si, med å være den som tar den ekstra runden, går den ekstra mila. Og Barnabas var en sånn. Han var liksom, altså, forsoning. Det var sånn, åh, kan vi ikke være venner dere? Kan vi ikke jobbe sammen? Kan vi ikke liksom inkludere? Han hadde tro på mennesker. Han hadde tro på det gode som bodde i folk. Så senere så ser vi det at, men i alle dager, sånn. Senere så ser vi det at Paulus, altså han heter jo da opprinnelig Saulus. Og Saulus, han var jo da en som ivra for Guds sak, sin religion, sin tro. Han ville vel vært på grensa til nesten en sånn, som vi nesten hadde, vi kunne fort ha kalt den nesten for en sånn IS-soldat, nesten for at han var villig til å drepe og ødelegge og torturere og ta kvinner og barn og alt. Han var forferdelig nidkjær, som vi sier, da, i sin tro. Han forfulgte Guds folk, han forfulgte så grusomt, og han sier jo det senere, at vet du hva, jeg var den verste av dem alle. Og Saulus, han er jo da på vei til Damaskus, ikke sant, for å drepe og torturere og forfølge Guds folk, og så har han et sånt sterkt møte med Jesus der på veien til Damaskus, som forandrer hele livet hans, inkludert navnet hans etter hvert. Han blir jo hetende da Paulus, og blir jo da hedningenes apostel. Men for å spole litt tilbake da, noen av dere kan jo sikkert alt det her, men det er bare en påminnelse, og for deg som kanskje ikke kan alle disse tingene, så er det litt interessant å på en måte bare få et sånn lite overblikk over ting og tang i Nytestamentet. Og i hvert fall da, så Paulus, som han ble hetende da etter hvert, han har jo vært så forferdelig at apostlene, de har ingen tro på at Paulus nå har blitt forvandlet i hjerte og sinn og tanke. De tror at han er fortsatt, altså at han bare prøver å late som at han er en kristen, eller late som at han er en disippel. De har ingen tillit. Og det som er merkelig er jo egentlig litt sånn, disse første kristne, de levde jo i bønn. Jeg lurer på, spurte de Jesus noen gang om de kunne stole på Paulus? For hadde de spurt, så hadde vel Jesus sagt det, vil jeg tro. Ofte så på en måte spør vi kanskje hverandre, eller vi går ut ifra våre egne meninger og tanker og holdninger, og så glemmer vi å spørre Jesus om veiledning når det gjelder enkeltpersoner. Vi drar liksom bare alle over en kam og tenker, ja, jo, sånn er det, og sånn blir det, og det er ikke mulig, jeg har ikke noe forbedringspotensial her av noe som er slag. Og så glemmer vi kanskje det at selv om vi er bønnemennesker, selv om vi er mennesker som ønsker å høre fra Gud, som er ledet fra Gud, så kanskje innimellom så glemmer vi bort å spørre Gud, spørre Jesus, si meg en ting. Skal vi inkludere denne personen? Har denne personen virkelig gjort opp med deg, og så skal inkluderes med alle rettigheter? Det virker ikke som om Peter og Johannes og Andreas og alle disse her hadde spurt. Om de hadde spurt, så hadde de i hvert fall ikke fått noe svar, virker det som. Fordi at de var ikke noe klare til å ta imot Paulus i det hele tatt, som en av sine, som en av de som var utvalgt. Han passet ikke profilen, han passet ikke, han hadde ikke den rette CV-en, han hadde ikke den rette stamtavla, han hadde ikke det de tenkte. De var bare sånn, historien hans skulle tilsi at denne mannen var ikke noe de ønsket å ha noe med å gjøre, fordi at de ønsket å beskytte flokken, da. De ønsket å beskytte de
de nyfrelste de ønsket å beskytte, så hensikten var nok god. Men midt i det så de ikke det at jeg var en nyfrelst kar som faktisk trengte å ha noen å stå sammen med. Og her dukker Barnabas opp. Barnabas han reiser til Saulus, eller da Paulus. Og så henter han ham. Akkurat som på en måte Paulus, han har, jeg vet ikke om Paulus følte seg forkastet på noe vis, det vet jeg ikke. Det er ikke sikkert han gjorde det, men det var ikke meningen kanskje heller at han skulle være lært opp i Jerusalem i sammen med de andre. Men på et tidspunkt her så er det liksom Barnabas, han ser. Han ser potensialet, han ser at det er en massiv vekkelse som foregår rundt overalt, blant hedningene. Og han ser at det er noen som trengs noen til å lede dem. Og han har kanskje vært i bønn, han er kanskje den som ser det beste i folk på den måten. Så han strekker handa ut til Paulus. Han oppsøker Paulus. Og så går han god for Paulus overfor de andre. Og nesten sånn som han sier at ja, hvis han skylder dere noe, så setter på min regning. Han går god, han stiller seg mellom, han skaper forsoning, han bygger broer. Og jeg tenker noen ganger, jeg skulle ønske jeg var litt sånn. Jeg skulle ønske jeg var litt flinkere til å kanskje hente de som ikke har finnet seg til rette, eller de som på en måte kanskje ikke har blitt sett og forstått. Jeg vet ikke om det er min oppgave, men jeg skulle ønske jeg hadde den evnen til å se det beste i folk på en sånn måte at jeg er villig til å strekke meg, reise på en måte ut av komfortzonen min, ut av det jeg holder på med, for å hente og oppsøke den ene, da, og anerkjenne og støtte og backe og si at vet du hva, denne personen går jeg god for. Barnabas var en sånn en. Han var nok litt eldre enn Paulus, men han så liksom dette, han var villig til å steppe ned for at Paulus skulle få lov til å komme inn i det. Så han ble en tjener for Paulus, altså de var medarbeidere etter hvert. Du ser at de reiser på misjonsreise, og det er mye som skjer. Men det er liksom sånn at, det er sånn at Barnabas, han hadde jo alt av ansiennitet, han hadde jo alt det han trengte egentlig, han hadde jo, var jo inne med de store gutta. Men han valgte å stille seg på siden til denne yngre karen. Og så, jeg må bare se. Det er bare akkurat, skal vi se. Jeg leter etter noe, skjønner du. Man må jo lete, og så plutselig, den som leter han finner, ikke sant? Jeg vil se, det står i, skal vi se, 11.22 tror jeg det står noe her spennende. Skal vi se. Jeg vet hva, hvis jeg skal drive og lete, vet du, så blir det jo. Du har tid til det. Ja, nei, vet du hva? At jeg kan jo ikke drive oss og lese hele Bibelen mens du sitter og hører på. Barnabas og Paulus, eller da, så de var sammen med menigheten, og så sier den hellige ånd, ta ut Barnabas og Saulus for meg. Og så ble de da utsendt av den hellige ånd, og så jobba de da tett sammen, Barnabas og Paulus. De jobba veldig tett sammen, de underviste, de lærte. De reiste på misjonsreise, og de var, og de sto, de på en måte, de, altså Barnabas, han blir liksom på en måte litt i skyggen av Paulus, for det er liksom Paulus som sier, og Paulus som gjør, og Paulus. Men Paulus kunne ikke gjort det han gjorde hvis han ikke hadde med seg Barnabas. Og kan du si, Paulus, han var jo en litt sånn,
brysk rabagast. Han var nidkjær, han var hissig, han var på en måte, han var en sånn sta og egen, han på en måte, jeg tror ikke han var liksom kjærlighetens apostel, jeg tror han var mye mer liksom sånn, hva kan man si, intens da. Og kan du si, fort gjort når man er ganske intens, så kan det fort være at man på en måte kanskje ikke ser alt det gode i alle på samme måte, og det å da ha en sånn Barnabas-personlighet ved siden av seg, som alltid egentlig er mer opptatt av enkeltmenneske. Å se den ene, løfte den ene, altså et sånt tospann er jo fantastisk. Når du har da, ikke sant, når, for eksempel hvis du bare ser den ene og ikke er opptatt av å bygge, ikke opptatt av, liksom, hvis du bare skal liksom sitte og gi mat til denne ene babyen hele tiden, så blir det veldig feil skakkjørt. Men hvis du på en måte har denne kombinasjonen med at man reiser eller beveger seg rundt, at man alltid liksom i en setting hvor folk er sammen, så har du alltid en sånn Barnabas-personlighet der, som alltid stopper opp og ser den ene, alltid løfter opp den ene som ligger i grøfta, alltid går ut og henter den der som har rotet seg vekk, taler vel om, setter på plass, sier at og heier på, ikke sant, og oppmuntrer, dette går bra, sånn, dette kommer til å gå igjennom, ja, Jesus er med, dette er, liksom, ja, jeg ser at det kanskje ikke går så bra akkurat nå, men vet du, dette kommer en bra utgang. Tenk å være en sånn personlighet som Barnabas. Han hadde jo religiøs bakgrunn, han hadde en høyere utdannelse, han hadde alt det her, han hadde til og med, liksom, han kunne komme med stamtavla, så han kunne også si at jeg er blitt lært ved Gamalias føtter. Han kunne også si det at, ja, ikke sant, se hvor mye jeg har gjort. Jeg har jo tjent menigheten alltid, så jeg ga alt. Ja. Han kunne vært stolt, han kunne vært, men han valgte i stedet å på en måte stelle seg bak og heie Paulus fram og være en medarbeider i stedet for en som konkurrerte. Senere så ser vi jo det at Barnabas var jo ikke helt perfekt. Da. Ingen er det. Han var ikke helt perfekt, for liksom senere i misjonsreisen så dukker da opp en som heter Markus. Egentlig Johannes, men han også da, han ble kalt Markus. Og Paulus og Markus, de jobber ikke noe særlig godt sammen, men Barnabas, han mener jo det at Markus skal være med. Og det sies jo det at antageligvis det var Barnabas onkel til Markus. Så ergo så har du også et sånt aspekt her på hvordan dette med at det ofte så på en måte kanskje drar vi inn folk fra familie med kanskje en litt egen agenda. Ja, men dette er jo slekta. Så han må jo få være med, eller hun må jo få være med, for dette er jo, ikke sant? Mens Paulus og Barnabas blir jo da dypt uenige. Det blir en kjempekrangel, og det blir rett og slett en splittelse mellom disse to. Og det er ganske sprøtt, liksom, når vi har skrytt i så mye av Barnabas. Liksom, er det ikke, ja, men er ikke han den som på en måte er forsoning, formaning? Altså, er ikke han den som bygger broer? Er ikke han den som alltid ser det beste i ting? Og, men det fører da til at disse to barker ihopes. Og det blir en kjempekrangel som gjør at de drar hver sin vei. Men igjen så skjer det så at Guds favør er over, fordi at, jeg tror kanskje fordi at Barnabas har et så godt hjerte da. Han ønsket vel at Markus skulle være med, han ønsket han så det beste i ham, og Paulus var kanskje ikke klar, jeg vet ikke, det blir litt sånn synsing, men i hvert fall så blir det jo egentlig to evangeliseringsteam, to team som reiser, to team som da er ute og formidler evangeliet. Og kanskje det er greit det noen ganger at hvis det kommer inn en ekstra, og vi plutselig er for mange, så kanskje det er meningen at vi ikke i krangel, da, men at meningen er at vi kanskje skal spre oss litt mer. At det ikke bare skal være de to og to som reiser hele tiden, men kanskje det, når det kommer inn nye, så kommer det også inn friskt blod, det kommer inn nye impulser, det kommer inn nye tanker, nye som ikke nødvendigvis alltid er så negativt. Men det kan faktisk, kan du si, ofte når det kommer inn en, liksom, vi har dette med disippelgjøring, og Markus var en disippel, og det å, at Barnabas ønsket å inkludere han, ønsket å få han med og få lært han opp, det var i tråd med hjertet til Barnabas.
Så i hvert fall så reiser disse to sammen, og det som er jo at det videre så blir det jo så at det blir jo forsoning. Det blir jo forsoning mellom alle, og etter hvert så som Markus blir lært opp, så blir det jo så at han blir jo en sterk, og han blir jo en av Paulus' nærmeste, tetteste, kjæreste medarbeidere. Så det at Barnabas var midt i denne konflikten, mellom Paulus og Markus, kanskje det nettopp at det fantes en Barnabas inn i denne konflikten, som så det beste i alle, som ønsket fred og ønsket forsoning, og som ba, og som oppmuntret, som støttet, som så muligheter framfor begrensninger. Kanskje nettopp fordi det fantes en Barnabas midt i denne splittelsen, så gikk det bra til slutt. Så fikk de på en måte alle få lov til å vokse seg sterke og sånn. Og tenker, Barnabas forsvinner ut av historien, ser ut til. Jeg finner han egentlig ikke igjen sånn ordentlig. Det kan hende du vet hvor han ble av. Men han var en av støttene, en av klipperne, en av de som gikk ut og inn sammen med, en av de som underviste, som lærte, som oppmuntret, som styrket, som løftet, som virkelig nesten burde hatt mer plass i vår bevissthet om disse menneskene som ga alt, til og med hjertet sitt. De ga absolutt alt for å tjene andre mennesker. Ikke å tjene sin egen sak. Han kunne jo gjort det. Han kunne jo det. Han hadde jo alle muligheter til å på en måte bli den der store apostelen, den store iblant de store gutta, og få anerkjennelse og plante sine egne menigheter og være liksom. Men han valgte å heller å løfte andre. Så, og kanskje Paulus trengte igjen som løftet han litt i motvind. Altså når han var i motvind, når han var i og det å vite at noen har tro på meg. Kanskje nettopp det gjorde at han ble formet og ble disippelgjort til å bli den som han ble. Så jeg håper at du stopper opp litt når du ser navnet Barnabas. Og tenker, og kanskje du, kanskje det er på tide å spørre Gud, hvor er jeg? Er jeg en Barnabas? Eller er jeg en som på en måte har en annen agenda? Er jeg en Barnabas? Skal jeg være en Barnabas? Jeg tror alle skal ha en liten bit av en Barnabas i seg. For vi ligner litt på Jesus da, tror jeg. Jesus ser alltid det beste i oss. Han ser alltid, han bøyer seg ned og løfter oss opp. Han steg faktisk ned ifra himmelen for å løfte oss opp til seg. Jesus, han ser alltid, altså han ser forbi syndene våre, han ser forbi alt vi roter til. Og så sier han hele tiden bare, kom. Jeg har tro på deg. Jeg har gitt deg det som trengs. Du er bra nok, du er god nok. Han elsker deg betingelsesløst. Altså det er så, jeg skulle ønske det at vi lignet som Guds folk, at vi lignet litt mer på Jesus, og litt mer på en type Barnabas. La oss være den som er ute og henter de som kanskje ikke har passet inn. La oss være den som kommer med forsoning midt i splittelser og strid. La oss være den som bygger broer, som skaper fred. Ikke til enhver pris, men for Guds sak, for Guds skyld, så må vi på en måte stå sammen og hjelpe hverandre til å stå sammen. Yes. Trøstens sønn, ja, det er sant. Det er også en av navnene som er gitt på den. Det er veldig mange navn som beskriver og betegner Barnabas. Trøst av hverandre med disse ord. Jeg vet ikke om du ble noe mer kjent med Barnabas. Kanskje du ble mer kjent med deg selv. Jeg blir det når jeg ser på disse personlighetene, så kjenner jeg at jeg stiller meg opp på siden av dem, og så blir jeg litt mer kjent med meg selv. Og så ser jeg det at
Jo, jeg har kanskje litt av Barnabas i meg. Og ja, kanskje jeg har litt Paulus i meg. Og jo da, jeg har nok en god del kanskje av Peter i meg. Kanskje jeg har, jeg håper jeg har litt av Johannes. Jeg har litt Maria Magdalena i meg. Jeg har litt Ester i meg. Kanskje vi har litt av alt. Men det gjør å se på disse menneskene som Gud har valgt å fortelle oss om i Bibelen, så tror jeg at det står noe om det at vi skal gi akt på de som har gått foran og lære av dem. Og jeg tror at vi har mye å lære. For den tiden som ligger foran, så har vi mye å lære. Ok, tiden vi har rent ut. Jeg stopper jo liksom sånn. Det er akkurat som, det er som om jeg har en sånn indre klokke. Jeg stopper et eller annet sted rundt 35 minutter. Jeg håper du har blitt oppmuntret. Jeg håper at kanskje jeg har fått lov å være litt Barnabas i livet ditt akkurat i noen minutter her. Men jeg håper mest av alt at du blir inspirert til å lese. Inspirert til å glede deg over det du finner i Bibelen. Inspirert til å strekke deg ut. Og ikke si at ja, men jeg er jo ikke sånn, jeg er jo for meg. Ja, nei, jeg er så, på en måte, det, hvis du kjenner på en fordømmelse, så er det aldri fra Gud. Vi skal sammenligne oss på en måte, men ikke på feil måte. Vi skal sammenligne oss på en sånn måte at vi sier, ja, se der, jeg har litt av det jeg også. Ja, her har vi noe å jobbe med. Så kan vi strekke oss, og så kan vi løfte hverandre videre inn i tjeneste, inn i det å lære Gud å kjenne litt bedre. Og for deg som faktisk ikke kjenner Jesus, som ikke kjenner Bibelen, som ikke kjenner noe som på en måte, kanskje du ikke kjenner noe annet enn religion, så skal du vite at Jesus kom ikke for å gi oss religion. Han kom for å gi oss seg selv som en person, ja, men han kom for å sette oss fri ifra alt av religion og kav og slit. Han kom for å gjøre oss til mennesker sånn som vi egentlig er ment å være. Han kom for å åpne veien like til himmelen. Han bøyde seg ned, han gikk ned ifra, Gud selv kom ned ifra himmelen for å løfte oss opp til seg selv. Og eneste måten du kan få ta del i det er å si ja takk. Ja takk Jesus, jeg tar handa di. Og jeg vil gå sammen med deg. Jeg vil at du skal lede meg og vise meg veien videre. Og det er en bønn du må selv si. Et eller annet sted på reisen din, så må du si det. Fordi at, ja, Gud hører hjertet, men du selv må ta en avgjørelse. Jeg kan ikke overtale deg til å bli en troende eller til å bli en kristen. Men jeg håper at den hellige ånd rører ved hjertet ditt. På en sånn måte at du forstår at det handler om å ta Jesus i handen og si ja. Jeg vil følge deg. Og så begynne en vandring på å bli kjent med han sånn som han virkelig er. Ikke religion, men en kjærlig, god Gud som døde for at du skal få lov til å ha det mest fantastiske livet som ikke finnes ord for. Og til du, den dagen du reiser fra denne kloden, så skal du få lov til å komme til himmelen. To veier ut, det snakket jeg om i forrige runde. Jeg skal ikke ta det nå. Men søk Jesus mens du har muligheten. Ok, da skal vi avslutte. Jeg tenker jeg bare fortsetter med disse onsdagene. Så vi ses neste onsdag. Hvis du likte noe av det jeg har sagt, så del gjerne. Fortell andre at du ser på det her. Tusen takk til alle dere som har kjøpt boka mi. Jeg har vært nødt til å bestille opp enda flere, fordi at det blir jo bare så mange som skal ha. Det er jo helt utrolig, og tilbakemeldingen er også helt, jeg blir helt satt ut. Og tusen takk til dere som har velsignet meg også økonomisk. Det er jo ikke så lett i virustider, men Gud er god. Og spesielt takk til dere som ber for meg i tjenesten. At dere er noen Barnabaser som er å løfte Solfrid opp. Ja, da må jeg stoppe der. Nå skal jeg rase videre i hverdagen min. Og så ses vi forhåpentligvis neste onsdag. Nå skal jeg sette meg ned og kose meg med alle kommentarene som dere har satt, og så skal jeg rase videre. Ok, Gud velsigne dere rikelig. Det er lov å snakke med meg hvis du trengs, men snakk med Jesus. Yes, ha det!